Velkommen tilbake. Vi er fortsatt nede i det hullet vårt. Jeg var litt for pinget. Det var jeg som fant det, liksom. Så jeg skal bare stå og se om jeg ser her. Oh. Got it. Åja, oh, kom du i en cave der oppe? Ok. Ja, det var verdt her, jo. I struck gold! I struck three sunbirds. Come here, sunbirds. I will hurt you. Yes, I will. Hvorfor hører jeg en til zombie? Ja, men jeg har tatt de jeg ser, men jeg hører jo dritmange. What is this? What is this? Hello? Hello, Mr. Creeper. I see you. Ugly face. Oh, I see a Enderman as well. Det kommer en skelett. I will take it. I will take the Enderman. You will take the Enderman? Yes. Good luck. Oh, jeg så nesten på han. Wow, her borte var det en creeper. Bare hello, I'm Mr. Creeper. Pass på det hullet der. Det er sikkert en spaner her, altså. Jeg har hatt den, da. Oi. Come on, stupid. Snap, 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 snap. Har vi vært her borte? I don't know, jeg vet ikke hvor det er. Skal vi se. Jeg bare fulgte den. Oh, hello. I'm behind you. Yes. No, dear? No. Not that I could see. Så jeg har ikke vært her nede. I can go down. Oh, I can go down. Jeg hører flere zombier. And it's like it's in the wall. Da går jeg videre bortover. Oh, hello, Mr. Creeper. Det er gull her. Ha,
Jeg ser en chanting table av våre sier fra. Jeg er på andre siden av lavaen. Ja. Nice. You okay? Kanskje bare tett igjen? Nei, det spåret to zombier inni der du har belyst opp, og så den ene tok et hjerte på. Oh no. Ah, ja, vi har ganske mye gull. Jeg fant litt gull nå. Eller jeg fant bare tre. Men det er bedre enn ingenting. Her var det gull. Vi gikk forbi en gull. Jo da. Mm. Oh my god. Det var 10 gull. Nei. Lapis. It was you I was looking for. Skal jeg enchante pitte litt? Pitte! Åh, GG. You think so? Yeah. Her er en bukse hvis du trenger. Ah, too late. Jeg har akkurat laget bukse. Ha, dammit. Se, bukse... Bukse 1, bukse 2, bukse 3 og 4. Nei. Jeg er ute etter protection. Exit, du joinet på nytt. Herregud. Jeg bare, what? Er det en fyr som babler om nå? Ja. Må ha et par sko. Oh man. Dammit. Det er for sen. What? Det er for sen. Ah. Så må jeg ha litt XP. Ja.
Ja. Veldig for seg. Last potential. Hvor mange epler du har på deg? To. To? To gullepler også. Ja. Oi. Den er til deg. Nei, vent litt. Jeg hiver den inn i deg. Sånn. Nei, vent litt. Jeg har noe til deg. Ja. Oh lord! Sånn at nå har du fire epler? Ja. Power i. Har du mulighet til å lage bue? Nei, jeg må ha en string til. For da kan jeg lage en bok med power på. Å, vet du hva? Det... Power 1. Det trenger du ikke. Bare ta sharpness igjen hvis du får det opp. Ja, jeg har fått det også. Da blir det den. Sånn, da er en sharpness i en bok. Mer XP. Just keep digging, just keep digging, do-do-do-do. Just keep digging, just keep digging. I dag har jeg ikke sultet så mye som jeg pleier å gjøre. I dag har det gått veldig... Nei, det er godt det. Ja. I dag har det gått veldig bra. Jeg har ikke vært så sulten. Jeg finner ikke folk. Jeg hører en spider. This might be your lucky day. Oh, please, please, please. Let yes, two spring. Oh, nice, nice, nice. Fikk du en bue? Ja. Oh, shit. I see you, Mr. Skeletor. I will kill you. You know that. Jeg fikk ikke en bue. Han bare, nip. I will eat pebble. Yes. Jeg hører også en spider, og jeg fant gull. Spider-gull? Det har ikke jeg hørt om. I just found a spider. How do they appear?
They're just like, hello, I'm a spider girl. A rat. What about two girl? No. I tried to trick you, but no. You no fall for this trick. Jeg hører han spørre ganske nært. But I can't see it. It is super creepy. Kanskje absorption av gulepple holder meg i 40 sekunder til? Var de så lenge? Maybe? Have you made some awesome apples? OP apples. Jeg nesten tror det. Jeg er kun interessert i XP-en, så derfor gidder jeg ikke å plukke opp alt av hjernen jeg finner. Leave nothing behind! This our motto. Leave nothing behind. Only a little bit. Yes. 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 Er du også ute og så får XP nå? Ja. Sweet. Sweet. Har vi vært? Hva? Har vi gått i en stor sirkel? Jeg tror... det var det jeg var veldig usikker på. Har vi det? Jeg føler noe som vi har vært inne i tidligere. Eller jeg har i hvert fall vært inne i tidligere. Well, then I will mind the new way, the right way. Ja, vi må jo kanskje følge med Border nå. Oh shit. Jeg minet et sted, og jeg ser ut. Nei. Dammit. Jeg skal ta plugg det igjen med andersite. Andersite. Jeg ser om jeg husker veien tilbake til der jeg kom ifra. I don't remember. Where am I? I don't know. Hmm.
YouTube er snakkes, vi snakkes i neste episode. Ha det! Ha det!